Nå har vi en skikkelig særing på. Oi, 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 oi. Å, fy faen. Jeg må egentlig tro jeg nesten slutter å filme. 3,3. Det har jeg hatt oppe. Å, fy faen. Ja da. Nei, det er jo man færre ute, jeg gjør ingenting. Jeg må bare slutte å filme. Jeg har fått 3 stykker over kilo. Gratulerer! Fantastisk. Det er helt sykt.